Ja, vi skal se om vi klarer å flytte kartet når vi klikker på en knapp, for eksempel. La oss si, kanskje prøve at jeg kan fly eller flytte meg dit jeg er. Så jeg trykker på, i Google, så trykker jeg på se posisjonen min. Så la oss se at jeg bor på den i Lomdals på Prima Pizza da. Så jeg trykker like ved Prima Pizza, og så ser jeg at jeg får de koordinatene, men jeg får ikke trykke på dem, og så får jeg opp disse her. Sånn. Ok, så det jeg da kan gjøre er å gå i koden min, så lager jeg en ny knapp. Her. Jeg kan ikke ha den der forresten. Jeg lager den, bare prøver den å lage den nå. Button ID er lik button home. Og så skriver jeg fly hjem. Ja. Sånn. Da må jeg ta litt CSS på den. Sier da hashtag button fly hjem. Og så sier jeg position absolute. Den til høyre er right 20 pix og topp 20 pix da. Ok, så vi ser på kartet vårt nå at det har kommet en sånn fly hjem knapp her. Jeg ser det ikke akkurat, men det var det rart. Jeg kaller den button home. Button home var det kalt. Ikke fly hjem. Der kommer den kanskje. Der ja, så fly hjem da. Så når jeg trykker på den så skal jeg fly til Prima Pizza da. Ok, så det høres veldig vrient ut, men det er det ikke. Vi må referere til den. Button home. Button home. Så sier jeg button home sin on click er lik fly hjem. Sånn. Ok, så lager jeg en funksjon const fly hjem er lik. Tror ikke jeg trenger noe event på den etter det nå. Og så sier jeg map sin fly to. Det er noe de har. Og da må jeg sette noen innstillinger. Og det gjør vi i et sånt litt objekt, så det er vanlig å skrive den først, og så trykker man enter. Og så skal man egentlig skrive center. Nå kopierte jeg fra Maps, hvor jeg bor, så jeg kan nå gå og gjøre sånn. Og så kan jeg si komma, zoom, jeg vil zoome litt inn. Zoome til 4 kanskje, så skal den fly hjem til meg. Ok, så dette blir spennende. Se om dette faktisk virker. Oppdaterer, skjer ingenting nå. Jeg kan fortsatt switche mellom satellitt og night mode og alt mulig. Og så prøver jeg knappen min. Ser vi da? Ja, det var en dårlig zoom. Jeg tenkte litt feil. Jeg vil heller zoome inn, da, så jeg zoomer til 17 enden. Den så litt rar ut, den flyturen min nå. Prøver igjen. Der, det så bedre ut. Se, da havnet jeg akkurat på der jeg viste i kartet. Så på den måten så kan jeg nå lage meg en sånn morsom flytur da. Kan se på satellite hva som skjer da. Da flyr jeg liksom dit da. Man kan også gå enda nærmere. Jeg husker ikke hva som maks sånn zoom på en måte. Fremest 19. Der kommer jeg til Lomdalen legekontor.
Skjedde det noe rart? Nei, den holder seg i satellite hvis jeg er i satellite. Ja, det var et litt grovt bilde der. Ok, sånn kan man fly da. Skal vi se neste film hvor man kan fly flere steder å fly da.